Huller du, ikke sant? Du store min, se på det der. Det der vist en annen inngang til den gale doktorens lab. Høybit. Vi får ta vare på den til senere. La oss fly oss nå!
tror du gjør? Ønsker du å sette opp prosjektoren i den gale doktorens lab? Ønsker du å sette opp prosjektoren i den gale doktorens lab? Oi! Se på det stedet! Den gale doktoren sparer ikke på størrelsen, gitt. Nei, han gjør vel ikke det, men... Men hvor er han egentlig? Åh, hei! Hva er det som skjer? På rustningen hans. Okay, jeg er klar.
bedre enn før. Jeg er... Skal galle luker! Artilleri på vei! Prosjektiler på vei! Forsiktig, Mikke. Dragen kan tynne veien igjen.
egentlig en liten sak. Den hvis hverken tun eller inaktiv. Nå føler jeg meg bedre. Robotdelene dine? De bryter sammen. Hva har skjedd? Det er så trist for å si det mildt. Jeg var en tun i ødeland, levde så gilt. Men når tørsten min for makten ble demonisk, og forklart kontroll, så ble jeg animatronisk. Og enden er nær for en fryktelig start. Se på meg, jeg ser forfalle klart. Jeg må forandre atferden, min kjære venn. Alt jeg virkelig vil er gå og stå som tun igjen. Jeg må rette mine feil uten tvil. Osvald, si meg Osvald, tror du jeg kan få det til? Jeg håper du har rett. Dersom enden er nær for en fryktelig start. Se på meg, jeg ser forfallet klart. Mikke! Osvald! Projektorene! De virker igjen! Men det stod nytt i vente. Jo, skjelvende stopper jeg. Tro meg, det kan jeg klare. Og jeg skal vise deg. Men først
Jeg ville gitt alt for å gå og stå og være en tur. Og være en tur. Hei, hei, folkens! Før det fer alt for mye, bør det følge med litt her. Mens jeg fiksa transformatoren, fant jeg disse dytta inn i projektorrørene. Og de var i ferd med å ødelegge dem ganske greit, og... Gag fra gagfabrikken? Ja, så da. Vel, noen dytta dem inn der med vilje. Og det vil si at de projektorene ble sabotert i. Sabotasje. Osvald, hva er det som er i veien? Jeg prøver å finne ut hvem som saboterte projektorene. Men de er mine venner, og gode tunes også. Åh, dette går ikke. Jeg er ingen detektiv. Synes du jeg skal be Klaus om hjelp? Men har ikke Prescott ansvaret for gagfabrikken? Ja, men Prescott elsker jo de prosjektorene. Han ville aldri ha ødelagt dem med vilje. Faktisk så jeg etter ham for et øyeblikk siden, men jeg kunne ikke finne ham. Når jeg tenker på det, så nevnte Jamface at Prescott driver med noe borte i kladdsmuget. For å komme dit, må vi snakke med spøkelset igjen først. Han er den selvutnevnte vaktmesteren i kladdsmuget, og får spetterne som bor der. Kladdsmuget er en del av sumpen, så vi kan dra til Nordre Herpegate og ta projektoren. Kom, nå skremmer vi et spøkelse! Hvis vi drar over til Nordre Herpegate igjen, vil vi finne projektoren til sumpen. Skal vi gå inn i undergrunnen? Oh!
Har du lyst til å dra til Nordre Herpegate? Vi har en tyv i Ødeland! Velv døra, du ødela! Ga ham alle muligheter til å stjele skrapmetallet! På grunn av dette må vi ta 50% mer for utstyret! Det ble tatt 5 konteinere, men for hver du skaffer tilbake, skal jeg senke prisen vår med 10%. Thank you.